Jeg skal snakke om noe jeg har kalt Two Stars and a Wish. Hva er god katekese? Two Stars and a Wish er bare en sånn image som jeg tenkte dette passer bra. Det er ikke noe dere må huske, men kanskje det er noe man kan ta med seg. Det får vi se på. En kjapp innledning. Jeg har noen teologvenner av meg som når de leser fra Bibelen, hver gang de leser fra Bibelen, og uansett hva de leser om, nå har ikke jeg noen bok her, men så blir de sånn her. Altså, det blir så alvorlig, og det er nesten så de begynner å gråte, og de sukker. Men så har jeg skjønt, det var litt greit at jeg lærte litt om en del sånn pietistiske miljøer da, i Norge, for det er noen av de kommer fra sånne, og der er det en litt sånn tradisjon. Men altså, hvis man da gjør sånn hver gang man leser fra Bibelen og har katekese for barn, kan du jo tenke deg, hver gang du har sett, altså Bibelen har mange alvorlige ting, livet er alvorlig, selvfølgelig skal man være litt alvorlig av og til, men ikke hver gang bare fordi du leser fra Bibelen. Så jeg måtte gjøre dem litt oppmerksom på at det går jo an å smile litt da, og kanskje formidle med ansiktsuttrykk og kroppsspråk at det du leser om faktisk er hyggelig og interessant, kanskje morsomt av og til, Jesus hadde jo humor også. Så men, hvordan kan man få det fram? Det var bare en liten sånn tanke. De hadde ikke tenkt på det. Det var bare en ting de gjorde. En annen ting jeg ville dele med dere, det var når mine barn var små, mindre enn nå er eldstemann. Yngstemann, han er her i dag, en av servitørene, så det er litt morsomt da. Han er 18 nå. Når de var små og var i katekesen, så var ikke jeg så engasjert i katekesen selv. Men jeg synes det ble vanskeligere og vanskeligere å sende barna til katekesen, fordi at de ville jo ikke være der. Jeg følte at katekesen ble sånn mørkt hull, og jeg følte jeg kunne ikke presse barna til å dra dit. Og det ble sånn, vi hadde vedlikeholdt, vi hadde holdt på et sånt mønster som var siden jeg selv gikk i katekesen, og jeg er 76-modell, hvor det var sånn skole hvor man satt ned og var litt sånn alvorlig, sånn som de som leser fra Bibelen, liksom, ja. Og det ble litt sånn trist, og det var ikke bare det, men det var liksom ikke noe sånn lystbetont, ikke noe som, det ble bare det, den ene femte element, det ene elementet som ble snakket om i direktoriet, bare undervisning, liksom. Kanskje en sang av og til, og det er hyggelig det. Og så messe, jo da, men det var liksom ikke noe som, hvor barna følte at dette var et sted for dem. Her ble de sett og hørt, det var ikke snakk om å danne noe miljø, ikke sant? Så til slutt så tok jeg barna ut av katekesen, faktisk. Et år. Jeg driver med kirkemetistikk også, så vi var enige om at de ble med meg opp på hylla, som vi sier i Tønsberg, der hvor jeg holder til, opp på galleriet, sammen med kirkekoret, og var der hver søndag, i stedet for å dra i katekesemessen, og det var jo veldig synd. Det likte jeg ikke, men jeg ville ikke presse dem til noe som jeg følte ødela. Det ble imot sin hensikt. Og det er ikke fordi at de kateketene kanskje gjorde noe gærent. Her var det, her hadde man ikke snakket om det store bildet. Hva er det vi driver med? Noen var veldig opptatt av bok og pensum, og jeg skal gjennom alt dette, jeg må lære dem alt dette her, ikke sant? Og så glemte man litt den store helheten. Og med det så kan vi gå løs på disse to stjernene og et ønske, da. Men nå må jeg gjennom det prosessen igjen. Oi, oi, sånn ja, nesten. Der. Ja. Jeg skal bare våkne litt. Vi ser. Der. Nei. Oi. Der, ja. Det kom litt i feil rekkefølge. Skal bare se. Ja. To stjerner og et ønske er det jo oversatt til norsk. Det er en måte å gi tilbakemelding på. Hvis man har jobbet i skolen, så kjenner man kanskje litt til det. Det har sikkert blitt brukt i andre sammenhenger også. Og det er en måte å da formidle ønske om forbedring, uten å frata noen mot og fokusere på håp, og fokusere på noe som allerede er bra, som allerede eksisterer, og som man ikke vil kvitte seg med, som man vil skal fortsette. Så de to stjernene er liksom noe som er bra, to ting som er bra, og så kommer man med et ønske om forbedring, ett ønske. Merk dere balansen litt. Det skal vi komme tilbake til. Skulle jeg ønske jeg ikke tok sånn der en setning av gangen, men jeg gjorde visst det. Hva er god katekese? Hva er katekese i det hele tatt? Vi fikk jo ganske mye om det nå fra Ulrika, når hun presenterte direktoriet, og dere vet jo hva katekese er. Men ofte så må vi tenke litt i vår lokale setting, for det er der jeg vil ta dere nå. I vår egen menighet med de tingene vi gjør, hva er det vi vil?
disse kateketene som gjorde beste de kunne med det de trodde de skulle I min menighet når jeg tok mine barn ut. De også trodde jo de gjorde det de skulle, ikke sant? Men hva ville de med den katekesen? Det lurte jo jeg på. Hvordan skulle denne katekesen gjennomføres? Gjorde de det av plikt? Det er mange ting å tenke gjennom når vi gjør katekese. Så dette med katekesens måloppnåelse som man også kommer inn på i direktoriet. Det må da være det at barna de lærer å elske Gud. Og at de vet at de selv elsket og tilgitt av Gud. Hvordan kan vi lære dem det? Det lett å si, men hvordan skal vi gjøre det? Å lære om Jesus, og at det veien til Gud gjennom ham. Og så skal man få litt bedre innsikt I kirken, tradisjonen, Helligåndens virke og kraft, og hva den gjør med oss, og hva den setter oss I stand til. Men vi skal altså ikke ta teologieksamen. Og mye av det jeg kommer inn på nå som sånn tid som har blitt sagt tidligere I dag. Jeg tok kontakt med Erika I går og sa jeg burde ha sjekket litt med deg tidligere. Med hva ting du skulle snakke om. Jeg skal prøve å hoppe over ting så det ikke blir dobling. For jeg har ikke tatt utgangspunkt I detaljer I direktoriet, for jeg har ikke gått inn på det. Men jeg vet litt om direktoriet, jeg vet om hva hun skulle snakke om. Så de toucher inn på hverandre, disse presentasjonene våre. I rødt her, å oppleve at det å lære om alt dette overfor her, skjer på mange måter, og at det ikke bare en tradisjonell undervisningssituasjon. Man kan lære om den katolske tro, og det å være kristen, det å tro på Gud, og hvordan å komme til Gud på andre måter enn å sitte ned og ha vanlig klasseromsundervisning. Det for meg som kjempeviktig, som jeg skal si en del om nå, det å oppleve å bli innlemmet, I et kristent samfunn, altså katekesegruppen, menigheten, den katolske kirke I Norge og I verden, når man I katekesen og opplever at det det man en del av. Dette med det og det femte punktet, ikke sant? Det med samfunn eller tilhørighet. Og så nå tenkte jeg skulle ta dere med på en liten sånn bildereise. Den lokale katekesen fra et fugleperspektiv. Tenk deg de som kommer I katekesen, uansett alder, kanskje spesielt de litt eldre barna og konfirmantene som ikke har vært så aktive, som ikke kanskje med I en familie som aktiv, det kan jo være forskjellige grunner til det. Vi har geografiske utfordringer I Norge, og noen får ikke vært I kirken så mye, selv om familien gjerne skulle ønske det, mens andre igjen bare gjør de tingene de må, liksom førstekommunion, sender barna til det, sender barna til konfirmasjonsundervisning, kommer til jul og påske, men kanskje knapt det, ikke sant? Så en del barn kommer til kirken, og så det de ser. Se kirken, der skal vi være, ikke så spennende, uansett om du prøver å gjøre det spennende, det de ser. Så ser de kanskje en del eldre mennesker, I hvert fall for dem, så ser du kanskje, ja, det de som alltid går der, som sitter og ber. Ja, så spennende. Og så ser de kanskje det jeg driver med kirkekor, men det ikke så veldig spennende for ungdom nødvendigvis, altså det med kirkekor, hvor alle har vært der I 30 år og så videre. Men de det kanskje da. Og så det noen ildsjeler som ofte på kirkekaffen har noen loppemarked, eller gjør et eller annet for Caritas, eller selger et eller annet for et eller annet, ikke sant? De som alltid driver med et eller annet. Ja, det skjer jo litt ting da. Så kommer de til kirken og følger litt med, så vil de oppdage at det faktisk mange ting som skjer, selv om de kanskje I utgangspunktet tenker kirken, ja, det det bygget der, ja, vi skal dit. Det tar ikke så lang tid. Vi snart ferdig med katekesen. Så det vil jo oppdage at det en del grupper, Kanskje oppdager de, hvis man har en kirkehage, at det faktisk noen stadig vekk der ute som jobber mye med den hagen. Dette varierer jo fra kirke til kirke og hvilket sted man naturligvis. Men at det skjer noe. Kanskje det hjelper konfirmantene spesielt og barna å skjønne at det skjer ting I den kirken. Kanskje det menighet som skikkelig aktive, men det ikke sikkert de ser. Kanskje må de gjøres oppmerksom på det. Vi ser kanskje at det noen ministranter. Ja, det sikkert de barna til de som har gått til kirken masse som med. Det kan de også være med på. Kanskje en ungdomsgruppe som titter frem av og til. Skikkelig engasjerte ungdommer. Hvordan skal du få den gruppa med, la oss si, konsumenter her, sånn at du blir engasjert, like engasjert som den ungdomsgruppa? Kanskje man ikke har det. Det varierer jo veldig, men det kan det. De der. Så har du kanskje sånn ordensfolk I nærheten I Tønsberg, så har vi et bittelite kloster med tre nonner, ikke sant, som veldig engasjerte. De gjør masse. Noen har noen munker I nærheten, men kanskje man har flere prester, ikke sant? Gjør man oppmerksom på de som der?
kanskje du har noen som driver med et eller annet band. Det kan hende at du ikke engang vet om det, men mange av oss har jo nasjonale messer, ikke sant? Jeg oppdaget i Tønsberg at vi hadde en filippinsk messe en gang i måneden, sånn som en del andre har, sånn tamilsk messe og sånn. Filippinerne, de har jo faktisk et ganske bra lite band med sangere. Og i fjor så gjorde jeg en avtale med dem. Vi tok med konfirmantene til filippinsk messe, nei, på engelsk. Det synes jo konfirmantene var litt kul. De sang sånn praise and worship musikk, hadde gitar og trommer og greier. De var faktisk flinke. Men det er sånn man ikke oppdager hvis man ikke liksom blir gjort oppmerksom på det. Hadde jo, ja, Anna, du var jo med som konfirmantemamma, ikke sant? Og det var en helt annen verden enn det der kjedelige kirkekoret som synger hver søndag, ikke sant? Det blir noe helt annet. Plutselig en helt annen verden som ble åpnet opp for de konfirmantene sine øyne. Og så vi en del av en verdenskirke. Hvordan gjør vi barna oppmerksom på det? Nå prøver vi i Tønsberg å få til en romatur med ungdomsgruppa. Håper vi får det til, det har vært kjempekult. Men jeg vet jo ikke om det går da, for det mye penger involvert. Men man trenger jo ikke gjøre det. Men hvordan kan man gjøre dem oppmerksom på at det ikke bare den der kirka som du må ha og skje og ingenting? Jo, det skjer jo masse! Det skjer jo masse, det bare det skjer til forskjellige ting. Og det som litt kult, som jeg gleder meg litt til dette året, jeg har gjort flere avtaler med den filippinske gruppen og Father Johan, som en veldig karismatisk prest, den filippinske presten, om at vi skal, i stedet for at konfirmantene må gå liksom på den samme messen hele tiden, så jeg oppfordrer dem til å gå i den filippinske messen, som en del av sine krav på mestekrav. Den jo også klokka ett på søndag. Ikke det bedre da? Enn å komme klokka 11 liksom, på en søndag. Det kan være mange positive ting å tenke på. God katekese, ja. Det en del ting jeg skal hoppe over her. Skal vi se nå. Det med å få til god katekese. Hva må vi gjøre da? Vi må gjøre katekesen til et hyggelig og sosialt miljø. Det viktig. Det har vi skjønt nå, jeg vet det, dere vet det, men liksom, det finnes mange løsninger på det. Så må vi hjelpe deltakerne i katekesen til å bli trygge på hverandre. Det noe jeg veldig opptatt av. Så tenk i din egen menighet, kjenner de hverandre? Eller det bare det at det er sånn vild vesten i pausen, og de bare, sånn var det i Tønsberg en god stund, var pause. Og så var barna ute på veien bare og lekte. Vi andre satt bare helt utslitt, ikke sant? Hadde med katekese, vi gikk til å prøve å få en pause. Men hvem det som passer på barna da? Nei, jeg vet ikke. Vi begynner snart igjen. Det var litt sånn, en stund. Kanskje jobbe litt med de pausene, eller legge inn sosiale ting i gruppene. For det jo ikke bare å ha skoleundervisning, ikke sant? Gjøre Lisbeth noe til ting, lek, turer, overnattinger med mer. Det jo begrensninger, det en sånn visjon man kan ha, så må man ikke ta seg vann over hodet og gjøre alt for mye, men liten ting som kan gjøre det sosialt og hyggelig, så de vil komme tilbake. Ja, så står det ikke kun med de som går i katekesen, for det noe jeg opptatt av. Hvis vi kommer tilbake til den her, katekesen har lett for å bli, det tror jeg i veldig mange menigheter, en egen ting for seg. Ikke sant? Hvordan kan du få dem til å skjønne at de en del av denne store menigheten, og at katekesen blir innlemmet litt mer i menighetslivet? Noen steder må man jo gjøre noe med menighetslivet, for det kanskje ikke så bra, ikke sant? Men man har ofte folk man kan bruke, ressurser, og få dem med på ting, så de en del av et større trosamfunn, bare lokalt. Det viktig. Ikke sant? Så vi hopper litt sånn, hvor var vi igjen? Jo, og så dette med... Vi kan ta det siste bare, det å samarbeide tettere med NUK. Det noe som vi på Kateketisk Senter prøver å gjøre nå, for vi har jo egentlig samme målene. Og så sitter vi på hver vår tur, liksom, til å samarbeide med ungdomsorganisasjonen, for de driver jo også med, de har jo barneleier og har masse, de har butt, altså barneutvalget, de driver jo med masse med barn, de også. Her kan vi styrke hverandre, jeg vet ikke helt fasiten og alt det vi skal gjøre, men vi har noen ideer. Og hva, da må man tenke, hva kan man gjøre lokalt? Dere vet at dere kan invitere folk fra NUK til deres menigheter til å hjelpe til. Jeg har bedt dem å komme på opplegg for konfirmanter, og de har vært med hele dagen. Ikke sant? Det mange som kjempeflinke, for de har jo masse erfaring fra leir, for eksempel. De har gjort både leker og foredrag og masse forskjellig. Så det må man benytte seg av. De vil gjerne være med, de har sine begrensninger, men å få dem med, bruk de ressursene som der. Og så det... kjempestor forskjell på katekese i en by, ut på landet, igjen disse geografiske utfordringene. Og katekese i katolske land, i motsetning til sekulariserte land, og for sånn i utkantzonen som Norge ofte blir i forhold til den katolske kirke. Alle mine konfirmanter går på hver sin skole nesten. Ikke sant? Vi har ikke katolske skoler.
i nærheten av Tønsberg. Det jo ikke så mange av dem utover i Norge, men vi har noen veldig bra skoler. Hvordan skal vi hjelpe dem? De ikke et miljø hvor det ok å være kristen. Vi kan ikke snakke om det engang, ikke sant? Så det må vi huske på. Så vi bare hopper litt videre. Ja, så noen, i noen menigheter, det første punktet her, så skjer det mye. Andre menigheter, så sliter de med å få ting til å gå rundt, og noen midt imellom. Man må ikke ta seg vann over hodet og tenke man skal gjøre mer enn det man får til. Men se på det man har og tenk, hvordan skal jeg få barna som kommer i katekesen og ungdommene til å føle at, virkelig føle seg elsket av Gud, og skjønne at de har et stort trossamfunn som de en del av. Virkelig folk som de kan lene seg på. Og selvfølgelig det å dra på leir pleier å være veldig positivt for veldig mange. På barneleir, konfirmantleir, vi gjør det til et krav i Tønsberg, for vi har ikke egen konfirmantleir. Skal på konfirmantleir, konfirmantene. Og så finnes det unntak selvfølgelig så, og avtaler man må gjøre med noen. Men det har mye å si. Plutselig så det et miljø hvor det mange som som deg. De katolske. Sånn det ikke på skolen til hva veldig mange. Det viktig. Ja, kan gå litt lenger ned her. Så det dette som viktig, at hvis du i en menighet hvor man sliter med å få til ting, og så katekese noe vi pålagt, vi bør få til katekese, men vi har ikke andre tilbud. Noen menigheter, St. Johannes for eksempel, hvor Camilla hører til, vet du, og Stabæk, jeg vet at noen menigheter får til veldig masse, har masse barne- og ungdomsgrupper. Hvis man har det, så kanskje man kan ha litt mer undervisningsbasert preg i katekesen, for det så mange andre ting som de barna kan gjøre i menigheten. Men det jo ikke sånn i alle menigheter. Hvis katekesen det eneste møte de barna har med den katolske kirke og troen og menigheten sin, da må man kanskje innlemme enda mer, det enda viktigere å innlemme sosiale ting og hyggelige ting, og gjøre det enda mer i møtekommende i katekesen, og ikke bare tenke igjen at du skal undervise i alt dette her, de må jo lære alt det før de konfirmeres, ikke sant? Ja, men de kommer ikke til å huske det, og de kommer kanskje ikke tilbake, for dette var ikke noe givende. De følte at det var ikke noe for dem. Så vi må tenke litt på vår lokale situasjon. Og så hvordan måler vi resultatene av katekesen? Det noe jeg må spørre meg selv om veldig ofte. Så kan man se på salme 128, men hva denne frukten av vårt arbeid da? Det jo på en måte, hva velger de barna og ungdommene å gjøre når det ikke pålagt katekese? Det mange, vi trenger ikke å ta en håndsopprekning nå, men det mange som har fryktelig mange barn i 4., 5., 6. og 7. klasse mellom førstekommunion og konfirmasjon? Ikke, det noen, ikke sant? Og det kjempebra, så det finns mange som får til veldig mye, det ikke det, men det noe veldig mange sliter med. Å få barna til katekesen når de ikke er pålagt, altså hvis de vil ha førstekommunion, hvis de vil ha konfirmasjon, så må de jo komme. Men hvordan får vi de til å komme i årene mellom? Hvordan får vi dem til å komme igjen etterpå? Selvfølgelig det sånn at vi har skrudd sammen forskjellig, og noen mennesker plutselig husker ting de har lært når de har gått voksne, så kommer de tilbake til kirken da. Vi kan jo ikke si at det, altså, og det bra, da har vi gjort noe da også, og det litt vanskelig å måle. Jeg pleide å si til elevene mine når de spurte om når jeg hadde musikk på skolen, ikke sant? Hva skal vi med det her? Hvor skal vi lære noter? Så sa jeg, du, når du sånn 40-50 år, hvis du opplever i livet ditt at du ikke har hatt bruk for noter, for jeg var musikklærer, ikke sant? I det hele tatt, ring meg, og så går vi ut og spiser, og skal jeg spandere middagen på deg. Men hvis du oppdager at du faktisk har brukt noter, i hvert fall en gang, så ring meg, og så går vi ut og spiser, og så skal du spandere middagen på meg. Sant? Altså, vi vet, men se hvor mange som tar tak i, oss. Sånn i etterkant, det vet vi jo ikke. Så disse frøene vi planter kan vokse og spire senere. Men allikevel så tror jeg vi har en jobb å gjøre for å holde på flere. Ha flere tilbud så de føler at det her vil jeg bli. I menigheten min, i den katolske kirke vil jeg bli, for her det noe for meg. Det viktig. Det frukten. Jeg tenker jeg skal gå litt sånn helt, vi må hoppe litt nå, helt konkrete tips. Jeg har oppdaget veldig ofte i læresituasjoner, både på skolen og også i katekesen, at hvis jeg smiler mye, så har jeg elevene med meg en gang.
Ikke sant? Hvis jeg smiler mye, det litt sånn som jeg sa, disse mine venner, teologvennene, som alltid ser grav og alvorlig ut når de leser fra Bibelen, det har en effekt. Det blir jo Bibelen blir jo bare sånn grav og alvorlig kjedelig sak, ikke sant? Så det å faktisk smile mye, og det er du så god til, Ulrika, det er liksom, du formidler jo det de husker ofte med katekesen, det er deg som kateket veldig ofte. Hvordan du var og din personlighet, det har mye å si for hva barna sitter igjen med. Det å si deres navn. Jeg husker jeg har hatt noen kolleger som har vært kjempeflinke til hver gang jeg treffer dem i gangen. Men jeg treffer dem, ikke sant? Jeg jobber på en skole, og treffer jeg kollegene i gangen stadigvæk, ikke sant? Og noen av dem sier navn hver gang, og det gjør noe med meg, selv om jeg er voksen. Det var til og med noen yngre kolleger som akkurat hadde begynt, og de hadde kommet fra en menighet. Jeg jobbet på en kristen skole som ikke var katolsk, hadde mange veldig karismatiske mennesker. Det var veldig fint, selv om de ikke var katolsk. Og der var det noen som var mye yngre enn meg, som hadde bare lært det, at du skal si navnet til folk når du møter dem. Elever, også kolleger. Hei, Therese, hvordan går det? Og det gjør noe med meg, og det gjør i hvert fall noe med barna. De føler seg sett og hørt. Og så lærte jeg en gang at, det hadde jeg ikke tenkt over den som 20 år siden, at vær interessert og ikke interessant. Selvfølgelig er det fint å dele litt om seg selv, både overfor mennesker man på samme alder man snakker om, også overfor en gruppe barn som man skal ha ansvar for i katekese eller i andre sammenhenger. Men ofte er man mer opptatt av å snakke om seg selv, enn å høre hva som er interessant med dere. Fortell om dere. Da har man liksom fått en krok inn, da har du fått napp på en måte. Fordi alle vil jo snakke om seg selv, som regel. Veldig ofte. Med noen unntak. Så er det fint å la det fjerde punktet nå, la barna og ungdommene også få eierskap til katekesen. Vi har deltatt mye, og det er den kommunikasjonen som Ulrika også kom inn på når det gjelder, som direktoriet har tatt, at katekese er jo dialog, blant annet. Og at de kan komme med forslag til hva man kan gjøre. Man vil kanskje planlegge katekeseåret sitt, men kanskje bruk tid på å høre, ja, jeg har en idé om at vi skal gjøre sånn og sånn. Er det noen som har noen idéer til hva vi kunne gjøre? Noen barn har jo vært i kirken hele tiden for familien og har vært veldig engasjert. Kanskje de har noen forslag? Kanskje du bare har noen som er litt sånn som meg, som ikke greier å holde munnen og bare har masse forslag hele tiden? Ikke sant? Det kan tenkes. Og så kan man ikke bruke alt, men prøve å bruke noe. Det er også da viktig at de merker at, åja, noe blir brukt her. Da får de eierskap på en veldig spesiell måte. Og så må du unngå å gjøre det jeg gjør nå, holde for mange foredrag i katekesen. Noe er fint, men gjør en del praktiske ting. Og det er igjen det som direktoriet poengterer ganske bra nå, synes jeg. Å lek, dra på tur, lengre ture hvis du kan. Det er alt det man, i forhold til hva man kan få til. Og så er det dette her med å unngå kjefting. En annen lærerkollega av meg sa en gang at det er forskjell på å være streng og være sint og sur. Du kan få god respekt hos barn, for barn vil veldig gjerne ha trygge og klare grenser. Det er ikke alle som har den personligheten, det er ikke lett. Jeg har slitt med det i mange år. En av årsakene er det at jeg er høy sopranstemme. Og det blir litt sånn at prøve å få orden i et klasserom. Ikke sant? Så har jeg en kollega av meg som er sånn, brum, skikkelig bassstemme, og alle bare blir kjemperedde og stille med en gang. Altså ikke redde, men få respekt. Så det kan være stemmeleie, det kan være mange ting som gjør at du får respekt, men personlighet, kanskje reflektere litt over det selv. Hvordan skal du få respekt på en god måte? For det gjør at det er lettere å undervise, og lettere å drive med grupper med barn og ungdom, uten å kjefte, med mindre der. Ok, det finnes situasjoner. Svært viktig å ha et tett samarbeid med foresatte. Igjen så kan jeg se på, kanskje på Anna, for jeg har plaget Anna mye som er fra Tønsberg her. Altså hun har vært konfirmasjonsforeldre til barn i katekesen, og jeg prøver å dra inn foreldre til å være på kjøkkenet, det gjør sikkert mange av dere andre, være assistenter, prøve å gjøre ting, fordi at katekesen gjør vi jo sammen. Det er jo ikke noe bare disse oss i menigheten gjør, katekesen gjør vi sammen, og da vil det kanskje være at noen av de foreldrene kan bli kateketer. Ikke sant? Så prøv å engasjere dem, og så vil du få de som bare ikke kan da. Og som ofte blir litt sure når de blir engasjerte, men ha det bra, Ulrika! Tusen takk! Vi tar en applaus til for Ulrika! Tusen takk! Så når man får de som blir sinte og sure, kanskje de er mer oppgitte, men de uttrykker det på den måten, foresatte som føler at det er enda en ting de må gjøre, så tenker jeg bare en kort forklaring er greit. Og så kan man si at jeg skjønner at det ikke går, og så håper man har nok av de foreldrene som kan hjelpe til.
Vi må av og til justere. Kan ikke kjefte på foreldrene heller. Det viktig. Selv om jeg har veldig lyst av og til, men ikke på Anna. Så det går bra. Så kommer vi tilbake til Two Stars. Nå jeg på slutten faktisk, Pater Oddvar. Han så redd jeg skal gå over tiden, for jeg god på det. And a wish. Så Two Stars, altså to lyspunkter, kan vi si, to positive ting. Det blir noe for oss selv nå, i dag. Vi skal gjøre dette her veldig snart, og jeg skal bare gi dere et eksempel. Evaluere katekesen og se hva som fungerer, og hva som er bra, og legge vekt på dette. Det uhyre viktig. Og så må vi klappe oss selv på skulderen. Så, som jeg sa litt tidligere i dag, så hender det at jeg får høre når ting ikke funker. Men kanskje jeg ikke får så mye sånn klapp og ros, for det betyr at når jeg ikke får det, så funker ting da. Ikke sant? Ikke for kjeft? Da. Nei da. Det hender jo at det ikke alle ledere som alltid er så... Og det ikke Pater Oddvar, altså. Nå snakker jeg mer i katekesen, at noen veldig fornøyde når det går bra, og så sier de ingenting. Og så sier de veldig fra når ting ikke går bra, ikke sant? Men vi må klappe oss selv på skulderen. Vi som driver katekesen, og barne- og ungdomsarbeid, og si at vi gjør en god jobb. Det kjempeviktig. Det, ja, det står her da. Ja, står bare, vi skrudd sammen på en slik måte at vi heller klager enn å lovprise og rose. Ja, både oss selv og andre. Mm. Så er det a wish. Ikke oversett det med negative ting. For det er så lett, ikke sant? To positive ting og en negativ ting. Nei, ikke helt. Wish betyr å ønske. Det en litt annen måte å se det på. Det å ta tak i ting man mindre fornøyd med. I sin lokale katekese slash barne- og ungdomsarbeide, husk hvis katekesen det eneste tilbudet menigheten har, da det også deres barne- og ungdomsarbeide. Det viktig å ha det i bakhodet. Men vær forsiktig. Det ofte mer man misfornøyd med, og det skal jeg vise dere nå hvert øyeblikk, enn hva man fornøyd med. Og det påvirker oss, og det kan ta litt mot fra oss i arbeidet vårt. Derfor det lurt å fokusere på kun én ting. Derfor det liksom a wish, ett ønske vi skal se på nå. Men når vi nå, og dere snart skal gjøre det, etter å ha sett mitt lille crazy eksempel her, når vi nå skal tenke på dette her to stjerner og et ønske, så skal vi ha dette overordnete målet. Hva god katekese? Hva den riktige måloppnåelsen for katekese? Det må vi ha over oss. Ikke sant? Det det vi skal ha i bakhodet. Og så skal vi se på hva vi gjør i våre katekeser. Jeg tror jeg skal hoppe. Jeg fant jo en så innmari lang liste over ting som jeg tenkte skulle vært bedre. Altså, I wish da. Et ønske om min lokale katekese i Tønsberg. Så vil jeg ikke gå for i detaljer, for det at folk kjenner hverandre, er i familie med hverandre og sånn, så det hender jo. Men så måtte jeg passe på at jeg tok det som prøvde å lage lista med det som bra lenger. Jeg måtte jobbe med det. Og dette er Tønsberg, min menighet. Vi har mange engasjerte foreldre. Det har vi, faktisk. Det veldig fint. Vi har en prest som villig til å la katekesekoordinator prøve ut nye ting. Han skulle bare visst. Vi får snart større plass vi holder på å bygge ut. Det litt utfordrende akkurat nå. Vi må låne Misjonssambandets misjonshus for å kunne ha katekese dette året. Men det blir kjempebra nå etter hvert, for vi trenger mer plass. Vi har, eller er mange engasjerte i forskjellige grupper i Tønsberg da. Som har støttet opp om katekesen, sånn som ministerantlag og forskjellige kor som jeg har snakket om, og kirkeverter. Vi har prøvd å engasjere folk inn i katekesen. Ikke sant? Som et eksempel, når det messe, så har jeg prøvd å si, dere som kirkeverter, kan dere ta ansvaret for noen konfirmanter som skal gjøre noe i messen? Det bare det at de har ikke lyst til å lese, de har ikke lyst til å ministere, de har ikke lyst til å synge, da kan de være kirkeverter. Og så har de fått i oppgave å engasjere dem. Ikke sant? Og så begynner vi å få et godt samarbeid med Akutt, det ungdomsgruppa vår. Aktiv katolsk ungdom i Tønsberg-traktene, ble vist det navnet til for lenge siden. Og man knytter konfirmantene tettere opp mot det lokale ungdomslaget og NUK. Det det vi nå prøver å samarbeide om, så ikke ungdomsgruppa gjør sin egen ting, og faller helt fra hverandre i det de ungdom som aktive forsvinner igjen. Ikke sant? Ja. Så det jobber vi med. Vi har et solid ministrantlag, vi har lang tradisjon med å ha julespill. Vi prøver å leke mye, og vi lar i katekesen for eksempel, og vi lar barna delta med forskjellige oppgaver i messen. Vi har innledet et samarbeid med den filippinske presten, jeg fortalte om det i sted, den filippinske gruppen, så de har et godt band, sanggruppe, og de bruker mye lovsangsmusikk, og det blir attraktivt for de yngre, spesielt konfirmantene.
Så har vi fått noe som vi kaller familiekatekese. Det for liksom for hele familien. Det for en del i oppstartsgruppen, men det for å prøve å engasjere foreldrene sammen med barna fra begynnelsen. Og så har vi hatt en tradisjon for å ha menighetsutflukt hver vår. Det funket dårlig i år. Under pandemien gikk det ikke så bra. Men noen ganger har det vært kjempefint. Det regnes som en avslutning på katekesen for året. Og så kommer resten av menigheten å bli med også. Så det har vært grillet. Vi på en strand og masse sånn forskjellig. Så har vi en hage rundt kirken og menighetslokalet som egentlig perfekt for uteaktiviteter. Den blir litt mindre nå når vi får større menighetslokalet, men man kan jo ikke få alt. Og så har vi mange i Tønsberg, det jo mange middelalderbygninger, altså gamle katolske ting, ikke sant? Opprinnelig. Og vi har for eksempel Slottsfjellet vi startet i Tønsberg, ja, det Mikael-kirken. Og det kan man bruke i forbindelse med undervisning, turer, masse forskjellig. Hvis jeg bare ferdig med foredraget, går det fint? Eller var det noe som hastet, hadde spørsmål? Ja? Jeg kan forklare det senere. Jeg kan komme bort og så, ja. Jeg har hatt et foredrag om det på, i fjor eller to år siden. Ja. Mm. Så det eksempler fra min menighet og ting som kunne vært bedre. Vi mangler egentlig gode, kompetente kateketer. Altså folk som, først og fremst folk som bare tør å si de kateketer, sånn som Ulrika sa, altså alle kan jo være kateketer. Men det ikke helt noen som tør nå. Og også da, hvis noen vil, så kan vi jo gi dem masse kursing og forskjellige ting. Hjelp. Men der, det må vi jobbe mer med. For ikke så mange år siden hadde vi en del kateketer som underviste barna. Ja, det var litt det jeg snakket om tidligere. Men det var liksom gammeldags skole, fungerte ikke helt. Ja, så de som da var kateketer, de trengte kanskje litt oppfriskning, og så var det ingen som sa hjelp dem med det. Og det var veldig synd. Så trenger vi et samarbeid mellom nasjonale grupper. Av og til har vi det, men det er fint med alle de forskjellige gruppene som engasjerer seg av sine egne messer og egne ting og tang, men vi skal gjerne ha et tettere samarbeid. For det barne- og ungdomsmiljøet, det ikke så stort innenfor hver av disse gruppene. Der skulle vi gjerne slått det sammen litt mer. Vi får ikke tatt nok tak i det sosiale, spesielt ikke med konfirmantgruppa. Selv om jeg brenner veldig for det, så er det liksom litt, det er for liten tid. Det er helt klart. Vi kunne trengt noen som jobbet fulltid med katekese, egentlig. Kanskje man må ansette noen som jobber på tvers av noen menigheter, ikke sant? Som kan da, vet ikke, jeg skal ønske vi kunne det. Vi trenger å jobbe tettere med våre nabomenigheter, ja. Og finne fellesopplegg, møtepunkter i forhold til økumeniske ting. Hvis man et sted hvor det langt til neste katolske menighet, kanskje man kan ha, var det Ulrika eller hvem som kom inn på det, at kanskje du kan ha konfirmantsamling på tvers av forskjellige kirkesamfunn. Det kan være interessant. Da vet man i hvert fall hvem det som kristne, da. Ikke sant? Hvem det som jeg kan, at man ikke tror det, du den eneste kristne på hele skolen din, ikke sant? Sånne ting også viktig. Skal vi se nå? Det vanskelig å gjøre katekesen og menigheten attraktiv for barn, og spesielt for ungdom. Det utfordrende for å få foresatte til å melde barna inn i NUK. Kan forklare det opp og ned i mente noen ganger. Nesten ingen drar på barneleir fra Tønsberg. Det har vært veldig opp og ned, men ikke noe sånn fast, noe sånn, så det må vi jobbe med. Messen å bli fremdeles kjedelig for mange, til tross at vi har hatt søndagsskole og barnekor, og vi prøver på forskjellige ting. Vi i startfasen der igjen, prøver å starte opp det igjen. Kirkekaffen i utgangspunktet ikke attraktiv for barn. Tenk hvor viktig den de som har kirkekaffe, for folk som har vært i kirken. Det jo nesten messe nummer to. Alt det som foregår der, og barna blir sittende på telefon ute i gangen. Ikke sant? Vi har prøvd å lage en lekekrok, og den er veldig ordentlig, men jeg trenger å få en gruppe som kan rydde den lekekroken, så det litt dilemma. Men altså, vi voksne gleder oss til kirkekaffen, og barna synes det enda verre enn messen, ikke sant? Ikke sant? Hva gjør vi med det? Ja, det lista kunne vært kjempelang, og så skal jeg da velge ut to ting som jeg fornøyd med. Bare en av disse tingene som jeg tenker, dette kan jeg jobbe med i min menighet. Mine two stars and a wish. Så mine to sånne lyspunkter da, stjerner, vi får snart større menighetslokaler. Det har kjent mye å si for oss i Tønsberg. Det vil hjelpe masse, men vi må vente et helt år til det ferdig. Og så begynner vi å få et godt samarbeid med akutt. Som dere ser, dette ting jeg hentet ut av den listen i stad, hvis dere greide å henge med på mitt res gjennom disse listene mine, med positive og mindre positive ting. Så er det ønske, om at jeg velger ut én ting, da vil jeg si dette med kateketer. Det er viktig for noen faste kateketer som kanskje binder seg litt over noen år.
Det hadde vært fint. Det har vi hatt før, men igjen, vi trengte liksom en sånn reformasjon I katekesen, og da greide jeg ikke å få de til å henge med. Og det synd, men kanskje vi da får noen nye etter hvert. Det kanskje det viktigste jeg skal arrangere. Så det dere. Vet ikke, kan dere se det her? Det vi skal gjøre nå. Så jeg kanskje gikk bare 3-4 minutter over tiden. Kan dere? Jeg kan ta med den. Det vi skal gjøre nå da, det at vi deler dere I grupper. Og så har vi bare den tiden vi har. Derfor det veldig viktig at hver gruppe velger en tidtaker. Som føler slavisk med på tiden. Veldig viktig. Den får lov å være litt sint. Litt streng. Ja. De første 5 minutterna av gruppearbeidet, nå har vi hatt mye ark og penner og sånn rundt her. Kanskje vi går rundt og ser etterpå at dere har nok å skrive på. Ikke begynn enda før du skal sitte I gruppene først. De første 5 minutterna av gruppearbeidet, det noe punkt 1. Hvert gruppemedlem skriver ned positive og ikke så positive ting. Lik Thereses lister I PowerPointen. Altså, ikke bare 2 stars, men alt du kommer på som du synes positivt I deres katekese. Slash barne- og ungdomsarbeid, ikke I menigheten. Og det kan være selvfølgelig helt vidt forskjellig med tanke på hva man vet selv, ens egen involvering og hvilken menighet du kommer fra. Men det skal du skrive så mange ting du kommer på, men du må også skrive ned de ikke så positive tingene. Lag deg 2 lister, og så husk etterpå, hva tror du skal gjøre? Jo, det skal jo velge ut 2 stjerner, 2 stars and a wish, men det skal du gjøre sammen. I punkt 3. La oss se på punkt 2. Så bruker dere maks 10 minutter, tidtageren må følge med, på å dele med hverandre. Og dette gjør vi ikke bare fordi vi gjør det. Jeg vet at jeg synes det fantastisk å høre hva andre gjør. Det også en av grunnene til at vi gjør dette her. Fortell, da får dere mulighet til å dele med hverandre ting dere gjør I deres menigheter som funker bra, funker fint. Og også dele med hverandre de tingene dere sliter med. Og da vil dere vil kjenne det igjen I hverandres menigheter, veldig ofte gjør man det. Og det litt sånn overraskende og interessant å høre om hva andre driver med. Positive, mindre positive ting. Så det punkt 2. 10 minutter deler. Alle må da få tid til å dele. Og kommer dere på flere ting mens dere snakker? Det bare å slenge det ut så lenge dere holder dere til de 10 minutterne? Så det punkt 3 som sagt. De neste 10 minutterne blir dere enige om 2 ting som bra med katekesen, barne- og ungdomsarbeidet. I deres menigheter, men nå skal dere komme frem til 2 ting sammen. Det kan bli litt vanskelig, men se hvordan det går. Og en ting, I wish, som dere skulle ønske var bedre. Var det en sånn klar oppgave? Ja. Så målet her egentlig å bli litt kjent med hverandres menigheter helt konkret. Men kanskje vi kan ta noe med oss, både vi på Katekesesenter og dere, når man har gjort en liten sånn prosess.